Jernbanen har hatt sin helt spesielle plass i utviklingen av Eidsvoll. Allerede i 1854 ble forbindelsen Kristiania-Eidsvoll ferdigbygget, og hovedbanen bærer sitt navn den dag i dag. 125-årsjubileet i 1979 ville man selvsagt feire. Jubileumstoget hadde dampen oppe og ankom Eidsvoll med presse og gjester. Det gamle ærverdige toget ble mottatt med hornmusikk og mye folk på Eidsvoll stasjonen.